Helt siden Rulle hadde møtt vaktmesteren på skolen, hadde de bestemt seg for at Rulle ikke skulle være med på skolen mer. Når Erik var på skolen, følte Rulle seg helt alene. Han visste ikke riktig hvordan han skulle få tiden til å gå. Han kjørte rundt i gaten og følte seg som en bortkommen hund. Men det var ikke så mye den hadde til felles med virkelige hunder. Den traff en baby som den prøvde å leke med. Men det var slett ikke noe morsomt. Det var ikke sånn den hadde tenkt de skulle leke. Rulle fortsatte å kjøre rådløs rundt i gaten. Den gamle damen er visst dårlig til bens, kanskje hun vil sitte på, tenkte Rulle. Men nei, det ville hun absolutt ikke. Rulle ble veldig leise. Men akkurat da fikk den øye på noe. Kjøreskole? Det høres spennende ut, tenkte Rulle, og satte etter kjøreskolebilen. Den kjørte på rødt. Rulle hadde håpet å få lært litt trafikkregler, men ups! Nå var det visst best å gjemme seg. Jeg får se om jeg heller kan lære noe på egen hånd, tenkte Rulle. Jeg tar på meg det skiltet der. Nå ligner jeg de andre bilene på en prikk. Og dette skal bli spennende, tenkte Rulle. De skal kjøre med meg. Og så bar det av gårde. Men nei og nei, Rulle kunne jo ikke trafikkreglene. Hvordan er det du kjører? Stans den fartsbøllen, over. Oppfattet, over. I fotgjengerovergangen holdt det på å gå riktig ille. Rulle var helt utmattet av all kjøringen. Kjørelæreren trodde det hele var elevens skyld. Han var veldig sint. Jeg har ikke sett på maken til kjøring. Nå kommer politiet også, du skulle skamme deg. Da politiet kom, ble det litt av et lurveleven. Erik forsto etter hvert hva det hele dreide seg om. Rulle syntes det var på tide å komme seg unna. Men hva i all verden? Hvor er det blitt av bilen? Det var det bare Erik som visste. Jeg tror det er best du lærer trafikkreglene, sa Erik. Følg godt med nå. Skjønner du nå? Sånn må du gjøre. Ja, nå skjønner jeg, sa Rulle, og den var glad for at trafikkreglene var så lette å lære. La oss se om det går bedre nå. Utmerket, sa kjørelæreren. Man skal være hensynsfull i trafikken. Kjørelæreren ga eleven aller beste karakter for utmerket kjøring. Hun ville gjerne dele æren med Rulle, men nå syntes Rulle det var på tide å bli liten igjen. Den ville hjem med Erik.
Adjø da. Adjø da. Og så gikk de. Det hadde vært en begivenhetsrik dag for Rulle, og den var ganske sliten. Men den var glad fordi den hadde lært så mye nyttig. For nå kunne den kjøre i trafikken uten å være til fare for noen. Og Erik var ganske stolt av den kloke bilen sin. Men så var det leggetid. Forsiktig brette Erik dynen over dem, sa godnatt, og så sov de godt, helt til neste morgen.